Hallo og velkommen tilbake til Hildur Tester. I dag skal jeg teste ut Mini Motorways. Og først så vil jeg si takk til Adexio, for han tipset meg om det spillet her. Og så vil jeg si tusen takk til Kenneth, som faktisk kjøpte det spillet til meg. Det var supersnilt. Og som vanlig så går jeg inn blind. det er min stil. Så om jeg sliter, så er det derfor. It's about drawing the roads that drive cities around the world. Okay. Left click and drag to build. Okay, venstre. Right click and drag over for å slette. Okay. Okay, jeg vil ikke ha den, tror jeg ikke. Jeg synes det var ganske greit å bygge. Oh shit. Kan jeg fjerne alle veier? Okay, takk. Wow! When a pin appears that indicates a car wants to drive to that destiny. Okay, destination, ikke destiny. Det kan jo hende at det er skjebnen han som venter der, for så vidt. Okay. Det er en liten bil. Kan vi zoome ut? Nei. Kan vi zoome inn? Nei. Ikke som jeg. Okay, så jeg må ha flere sånne pins. De er viktig for scoren min. Jeg kan heller ikke liksom scroll ut av kartet. Så jeg går ut ifra at det her er bare. Oi, tre pins. You can change the orientation of a house. Okay. Så gjør sånn. Snedig. Ok, det her kommer til å bli en fryktelig rundkjøring. Etter kort. Kanskje jeg heller skulle ha smettet den inn der. Kanskje det var lurer. Hvem vet. Dette var veldig, veldig avslappende, da. Ok. Vi gjør sånn. Jeg har litt lyst til å se om det blir liksom trafikkorke og sånn etter hvert. Det er jo litt det som er charmen med sånne her type spiller, liksom. Å få det til rett, det er også kjempeartig, selvfølgelig. Men hva om du følger opp? Vi setter den der, tror jeg. Jeg skjønte plutselig. De i det blå husene har lyst til å fære til blå plass. Gud, de kjører opp på hverandre. Ok, så de kan ikke krasje da, ser det ikke ut som. De er ikke så nøye på det. At the end of each week, you will be able to choose between two sets of upgrades. Ok. Tap on this upgrade set to collect a bridge and road tiles. Ok, så jeg får ikke velge enda da. Eller misforstå jeg kanskje før jeg. Ok, så nå kan vi ordne. En bru. Oh my god. Det er akkurat sånn jeg ville tegne en bru. Dette er sånn et spill man kan liksom bare sette og drekke kaffe mens man spiller. Det er veldig greit. Jeg har faktisk begynt å drekke kaffe. Det er mer som et lite under. Jeg har melk i den da. Rødt. Får ikke lov til å ordne brue. Har jeg bare en brue om gangen. Ok. Jeg har bare X. Antall veier også. Ja, jeg er på saken, tror jeg. Ikke mas på meg. Jeg er ikke fargeblind, er dere, tenkte å si. Skal vi se hvordan det ser ut? Det ble ganske fint det også, da. Jeg likte ikke helt den der grålige grønnfargen her. Men ja, hvis noen av dere er fargeblind, vær så god. Jeg tror vi bare kan gjøre sånn.
Kan du ikke? Så ja, jeg har virkelig fått en person for kaffe. Det fantastisk godt. Jeg har ganske mye melk oppi da. Trafikklys. Det her blir mer avansert. Jeg lurer på om vi skulle ha hatt et trafikklys enten der eller der. Den her er jo fryktelig, egentlig. Men la oss prøve på den, tror jeg. Fordi at det er... Den gråa der skal jo helt dit bort også. Og lilla kjører foruten om den da. Den har jo en snill vei, tenkte jeg å si. En bra vei. Jeg er helt nyvåken nå. Kanskje skal jeg... For det er dumt å liksom få den til å kjøre gjennom parkeringsplassen deres, føler jeg. Det føles litt sånn frekt ut. Men jeg vil ikke ha dem der. Kan jeg... Satt en sånn, kanskje? Kanskje det ikke var så dumt? Jeg vet ikke helt. Kanskje var det dumt. Hvem vet? Jeg er litt spent på hva slags andre farger det blir. You're out of roads. Ok, greit. Sånn. Boop. Det kom et ekstra hus der. Så snedig. Herregud, jeg kan spille sånne her spill i evigheter. Helt til spillet bare... Nope, du er for dårlig til det her. Ok, A motorway into a road to place the start of the motorway. Blir det at veien blir oppgradert? Eller blir det at det skal komme en motorvei liksom fra andre plasser? Jeg vet ikke. La oss prøve å bare sette den der. Drag the shield and place the end of the motorway on a road. Kan den gå over? Jeg vet ikke, det ser litt ut som den kan gå over, gjør det ikke det? Det var en veldig, veldig dum plass i hele tiden, men vi gjør det sånn. For det er jo det grå husene som skal dit bort. Så egentlig kunne motorroaden heller vært her sånn, og så gått direkte dit bort. Jeg får jo lov til å ødelegge veien da. Men de mørkegrå må jo likevel gjennom en rundkjøring da. For utenom den kan jo gå over opp. Og dem har jo en ganske strak vei egentlig. Men det ser ut som de heller tar den veien. Oh my god. Flere farger. Jeg tror min kjære motorroad er veldig feilplassert, men det er noe sånn. Skal vi kanskje connecte den da? Sånn. Dette er en veldig sånn kaosby, for å si det sånn der. Men ja, jeg vet jo ikke engang om den der motorroaden, om den oppgraderte en vei, eller om den... Ja, var en annen vei. Men selvfølgelig var det jo en annen vei. Men jeg tenker liksom, City Skylines, da er det litt sånn der at de oppgraderer seg og sånn.
Se her, vet du, hvis jeg bare ordner en snarvei her sånn, så kunne den bare rup. Kunne jeg lage en vei? Sånn? Nei, det kan vi ikke. Greit. Oh. Rundkjøringa. La oss først og fremst fikse den veien der. For her er det jo her en rundkjøring, her rundkjøring og her en rundkjøring. Men der kan jeg ikke plassere. Der kan jeg ikke plassere. Oh! Skal vi plassere den der? Virker ikke som at... Ja, for da kan jeg liksom slette veien og så... Er det smart å ha den der sånn, og så... For jeg ville likt å ha den der. Kan man liksom pause tida eller noe? Nei, kanskje ikke. Å Gud, hva jeg gjør? Jeg er litt redd. Ok, den ble ikke helt der jeg ville da. Jeg vil ha den. Der blir bedre. Og så må vi koble på veien. Hvorfor vil du ikke det? Dette blir en fryktelig rundkjøring da. Ok, sånn. Det ble ikke helt som den skulle, men... if too many pins build up at the destination, a timer will appear. Okay. Men, okay, så skal vi ordne den hurtigveien derifra og dit bort. Hvorfor får jeg ikke lov til det nå? Må jeg trykke bort den først, kanskje? If the time runs out before enough pins are picked up, your game will end. Oh, no. Ok, ny hus. Vi har ikke noe bru. Det har ikke kommet opp noen nye... Oh, Gud! Det har ikke kommet opp noen nye bru. Nei, noen nye veier, jeg hører det, altså. Oh, Gud. Ja, den har vært vakker. jeg tenkte liksom jeg skulle ordne en sånn her en. Men får jeg ikke lov til å ha den i rundkjøring, kanskje? Skal vi ha den der sånn? Ja, vi gjør det. Fudge it. Da må de gråen der, og så rundt der, og så opp. Ja, det er ikke så ille, sier vi. Det er ganske greit. Den blå her, derimot, den har... nå kan jeg velge. Jeg tror ei bru ville ha hjulpet. Fordi at da kan jeg ordne en vei. Kanskje det ikke hjelper. Mer motorway. Jeg tror det bare blir rot. Men vi kan ordne en bru. Her oppe. Left click the clock to show the pause play for... det går faktisk an. Ok. Greit. Vi har en bru. Vi har vei. 500 trips. Ok. Ja, oransje har nå fått en ny plass de vil fære. Gud. Ja. Går det an? La oss bare slappe alt.
Vent, kan vi og... Ja. Ok, så den veien må være den veien. Greit. Så jeg kan jo bare... Elva gikk ikke så veldig langt da, så... La oss bare gjøre sånn. Åja. Du må rundt hele veien der, ja. Da tar vi heller... Se der, ja. Den veien. Oh no, vi har ikke nok veier. Er det noen jeg kan slett? Den der har en veldig lang omvei. Kan vi heller bloop, ta den? Ja. What? Åja, så hvis jeg sletter veier, så... Jeg får dem ikke tilbake. Skal vi disconnecte et hus bare for å få... Nei, vi får ikke noe veier, lel. Men det står jo og slett. Traffic lights, run. Ok, trafikklys. Og mer veier. Gode noen. Oi! Jeg er flink! Prestasjonen låst opp. Hurra! Så da! Jeg likte det her. Det her er et sånt spill jeg kunne ha sett og spilt i evigheter, tror jeg. Og det er jo egentlig et veldig enkelt konsept, men så blir det veldig kaos etter hvert. Når man liksom begynner å skal... Prøv å få det til sånn at det ser ok ut, og logistikkmessig, og så går du tom for veier, og så kjøper du deg en bru som du ikke trenger, fordi at elva strekker seg ikke så langt, og så... ja. Men takk for at dere så på, og så kommenter gjerne at agurk smaker stygt. For agurk er det verste som finnes. Ha det bra!